God kveld alle sammen, og velkommen til vlogmas nummer 10. Akkurat nå vi på vei til bussen. Vi skal til Oslo en tur, for vi skal på jul i vinterland. Jeg var en liten tur på trening i sted. Jeg popper en klipp av det her. Making our Christmas memories. I've been working so much lately. I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so, I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Ja, i hvert fall, vi skal til jul i vinterland. Vi gleder oss. Noe som er litt kjipt er at jeg hadde jo egentlig hatt lyst til å stå på skøyter. Men på grunn av korona så har de ikke den skøytefunksjonen, holdt jeg på å si. Vi har ikke satt opp skøytebanen da, i år. Men det er mye annet koselig som er der da. Det blir bra. Litt sånn date night. Jeg synes det er så koselig når de har sånne der juletre-stands. Kan ikke vi kjøpe et ekte etter en gang? Ja, når vi har storleier. Ja. Når vi kjøper oss hus neste gang. Vi kjøper oss hus neste gang. Ja, neste gang vi kjøper hus. Da blir det ekte tre. Skal vi prøve? Vi er nummer 10 og 52. Hva gjør vi egentlig med sjokoladen hvis vi vinner? Det blir jo julegave da, ja. I hele gjengen. Er dere klare? Ja! 1, 2, 3! Nummer 10, nummer 10, nummer 10! Eller 52, 52. Nei! Nei! Elgen har på seg munnbind. Det er bra. Har vi kjøpt Cheerios? Churros? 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 Med Nutella. Vil du ha første bit? Ja. Nå skal vi ta, vi holder igjen mer, så tar vi samtidig. Greit. Du har lite Nutella på den, da. Da gni litt. Ok. Skål. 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 Varm, altså. Mmm. Dig, da. Skal du med Nutella? Det er ikke noe på denne. Hva har du bestilt for noe? Eple. Eple? Karamellisert eple. Hvilken farge skal du ta? Jeg vet ikke. Eller alle er kanskje røde? Men, sånn forskjellige smaker. Ok. Jeg tror jeg vil ha sånn rødt. Sånn godteri. Helt plain? Fordi det synes jeg er nok med bare liksom godteri. Ja, det har du kanskje rett i. Så ta en bit da. Nei, ikke ødelig tønn da. Den skal den kanskje ikke være hard heller. Skal vi gå og ta Paris-hjulet? Ja, vi gjør det. Snow in our heart. We both know that we're falling in love. Wow! Wow! Han er høyt, ass! Sykt! Se her, da! Se hele byen her! Hvordan er været? Været er... I dag var det faktisk sol, det sa jeg. Den har stoppet helt på toppen. Nå har vi stoppet, Tordo! Stoppet! Oh, shit! Vi sitter fast. Du, det var tunga di! Er den rød? Ja. Helena, det her er litt skummelt. Hvorfor det? Å stoppe her! Ja, men det er ikke sånn at det detter ned, liksom da. Nei, nei, nei. Hvorfor er det? Det her, her er spikersuppa. Her sto vi på skøyter i fjor, og forfjor, og året før det, og året før det. I år så er det ikke noe. Nei, det er skjønt. Jeg hadde skikkelig ut å stå på skøyter. Det her var veldig til å anbefale. Litt skummelt. Jeg trodde det var litt mer skummelere.
enn jeg trodde det kom til å være. Altså, mye mer spennende enn jeg trodde. Se her! Det er kjempevanskelig å holde det her, og holde kameraet her. Du vil ikke gi meg eple, bare at jeg skal spise opp. Men du kan ta eple. Jeg må tulle. Skal vi gjøre noe? Nå skal vi... Se på tunga di. Wow! Da har vi vært i den der. Vi trenger vel ikke å ta de andre. Jeg tror det er mest for barn. Barneattraksjoner. Ja. Jeg føler jeg har skikkelig sukkerkick nå. Hva sa du? Jeg har skikkelig sukkerkick. Du, det ene er gløgg, det andre er kaffe. Jeg kan ikke bestemme meg. Hvilken er gløggen? Jeg ser helt like ut. Det her er nok gløgg. Det er min! Mangler noe vin. Vin? Vin oppi gløggen. Gløggen. Parisjulet var kult, altså. Enig. Det var veldig koselig. Vi kan jo gå litt i Karl Johan nå, da. Du, er du trøtt? Du har drukket kaffe. Jeg drikker ikke kaffe, for jeg er trøtt. Jeg har sikkert ikke hørt en dritt av det jeg har sagt, fordi det er i musikken. Fordi Whitney Houston bare skulle ta helt fullstendig kaka. Kaka, nei. Nei, det er jo ikke det. Jeg vet ikke om det er Whitney Houston en gang. Se på trærne, se som er rosa. Trærne var rosa. Ja. Vi er inne på Sara en liten tur nå. Sara. Fordi Edward hadde lyst til å kjøpe noen ting til meg. Sara. Zara. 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 Fordi Edward hadde lyst til å kjøpe noen klær til meg. Så han sa at jeg bare kunne velge ut egentlig hva jeg ville ha. Så jeg tenker da, er det jo bare å velge og vrake. Den var søtt. Jeg synes den var skikkelig søtt, ja. Men din stil? Jeg vet ikke, det er ikke, altså, det her var jo inn før. Ja, men det her var liksom skikkelig kul. Jeg skal vise en type jakke, som jeg vil at Edward skal ha. Enten den, eller en annen stil med noen andre farger. Nå her er jo sånn fake shit. Det er jo ikke noe det, da. Hvis det hadde vært. Den var kjempefin. Skjønner ikke om jeg ikke har hatt sånn. Ja, det er det jeg sier. Nå her satt du egentlig nesten litt bedre. Ja. Du likte den. Jeg synes den var kjempefin, jeg. Men det er fashion. Den passer av en bukse. Ja, men den her passer jo, fordi du har jo aldri brune bukser. Kanskje du skal kjøpe noen brune bukser? Jeg synes den her var kjempefin, jeg. Ikke sant? Sånne jakker er kjempefine. Du ser mye mer sånn smashing ut. Nå har vi en liten tur på Egon på Jernbanetorget. Hva er det du prøver å si? Skåler. Åh, jeg er skikkelig sulten nå. Jeg føler at jeg zoomer meg inn hele tiden. Det er så koselig den lille båsen her er. Skikkelig koselig liten bås. Jeg vet at du har kjøpt masse nye klær. Masse? Jeg har kjøpt en jakke. Ja, men det ser så mye ut da. Ja. Han kjøpte en boblejakke og nye sko. Et par sko, ja. Og jeg? Ingenting. Ingenting. Det er bare du som har kjøpt. Det er alltid sånn det ender opp nå. Du sier at vi skal på shopping, så da ender jeg opp til at jeg skal kjøpe masse og ikke noe. Trenger jo egentlig. Det er ikke noe jeg trenger, bortsett fra en ny jakke. Jeg vil ha en ny jakke. I dag har jeg på meg den der svære genserskjolen, og så et belte her bare. Og så har jeg på meg strømper. Da har vi fått maten vår. Jeg tok cheeseburger. Det var sånn bernesburger. Bernesburger. Så tror jeg bare må spise. It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. Hello everyone, this is our new cabin. It's box fresh, it's mint condition, mint kitchen. Look at the view, look at the ceiling, look at the floor, it's heated. I cannot feel the heat yet, but it's gonna be real heat. This is the bedroom, number one, the biggest one. It's still small, it's a cabin bedroom, you know. Goodbye, good night. Just kidding. Come on, this is the second bedroom. It's more like a, what's it called, a closet. But you can sleep here and you can feel like really warm because of this big oven in this small room. Yes. Here you can cook your meals or just something that will keep you warm for the rest of the evening. Welcome to the bathroom.
this looks like this. Here's the toilet, here's the whatever it's called. You can take a douche. this is the shower. Look at this black, like, surfaces. It goes throughout the house, look at this, and then the kitchen as well. It's like, I wanna be rich, but yeah. This is the window. Open and say hi to your fellow neighbors. Hi! Hello! Now the second floor. Okay. After me. This is the third bedroom. It's, you know, more spacey. It's up on the, I don't know what it's called. The second floor is, you know, it's... It's a hems. Yes. And you can walk like straight almost everywhere until you get to the corners. Actually gotta like bend in a way that it's not natural. What's it called? You do the limbo? Yeah, you do the limbo? Like, I was saying in the closet. Or you can go the moonwalk in the corner while you're doing like... This is the... It's telling if it's like burning in the oven. This is the view. It's pretty okay. These are connecting your devices to the wall. And the couch, I'm guessing you cannot like just have a couch here. Because you're going to put on the floor. Maybe if you sneak it, it's gonna be completely fine. Varför snackar du engelska igen? Isn't it an English blog? Nej, norsk. Jag skriver på nytt då. Nå är vi där på hytta till pappa och Bente, som da kjæresten til pappa. Moren til Maren, som dere sikkert har fått dere med til nå. Tenkte jeg ville ta dere med, fordi det første gang jeg viser hytta. Selv om det ser som Håvard selger hytta til meg. Nå skal du begynne med flytteprosessen. Er du klar til å bære møbler? Ja, ting her har gått veldig, veldig fort, fordi jeg begynte å bygge den hytta her for bare noen par måneder siden. Og den ble ferdig faktisk 2 måneder før den skulle bli ferdig. Ja. Kanskje du skal bli eiendomsmegler? Ja, kanskje det. Ja. Her er i hvert fall hytta. Her skal vi ha masse jentekvelder. Vi skal mest sannsynlig feire jul her neste år. Men ja, her er i hvert fall hytta. Her blir det jentekvelder. Her er da hensen forresten. Der er broren, som hadde en skikkelig bra anvisning. Skal du fortsette, eller? På norsk nå. På norsk, ok. Ja. Skal du si noe nytt som du ikke har sagt? Ja. Følte du ikke at du fikk sagt nok? Nei, altså du babler jo hele tiden. Jeg babler, nå tenkte jeg at det var min tur til å shine, ikke sant? My time to shine. Ja. It's my time to shine now. Ok, nå skjønte jeg, ja. Nei, ok, nå er det på engelsk. Ja. Ok, men ja, som dere ser her, vi bor i et sånn passelig tett hyttenabolag. Men jeg synes det er koselig, fordi hvis man blir helt øde på fjellet, så føler jeg at det er litt sånn trist. Litt trist, ja. Det er litt koselig at det er noen hytteboere, man har noen hyttenabo, liksom. Sant. Nei, ikke alltid de er på hytta heller. Så noen ganger så ser man naboene, noen ganger så ser man ikke, og noen ganger så hater man naboene, og andre ganger hater man dem ikke. Ja, ok. Drar vi hjem da? Ja, dessverre. Det ser ut som det er midt på natta, siden månen er rett bak deg. Jeg kan seriøst ikke tro hva jeg ser. Det er helt blå himmel i dag. Det er lille julaften. Jeg må bare si sorry, for jeg føler at den vloggen her har vært all over the place, og at hodet mitt har vært all over the place. Men det har vært ganske tøft å ha vloggmas, men det har vært veldig, veldig gøy også. Selv om jeg ikke klarte alle 12 som jeg ville, så håper jeg det går fint, fordi som sagt, det er første gang jeg har hatt det. Jeg vet ikke hva jeg skal forvente meg og sånne ting. Men jeg synes det var veldig gøy, og selv om det var ganske stressende, så var det skikkelig gøy, for jeg føler at jeg på en måte connecter med dere på et helt annet nivå da. Nå er det julaften i morgen, nå skal jeg bare slappe av. Og jeg vil egentlig bare ønske dere en god jul, men først så vil jeg gi dere en siste julegave. Jeg har snakket litt med Abel, og vi har funnet ut at jeg skal dele ut 3 gavekort på 50 britiske pund, som en liten sånn julegave til dere. Så det jeg tenkte da, og jeg kommer til å annonsere vinneren i morgen på julaften 9:00. Men det jeg tenkte at dere kunne gjøre da, er å like denne videoen her, og så må du abonnere på kanalen min selvfølgelig. Kan du vente 2 sekunder? Ok, vent 2 sekunder fordi jeg hadde ordet å skulle gjemme noen gaver på rommet. Jeg ønsker dem en god jul. Alle sammen, en riktig god jul. Men det jeg skulle si var, lik denne videoen her, abonner på kanalen min, følg meg på Instagram,
Og så må du også følge Able på Instagram. Jeg kommer til å linke dem nede i infoboksen her. Kommentere et eller annet i kommentarfeltet, for jeg kommer til å velge vinneren ut, eller vinnerne, tre vinnere, ut fra liksom kommentarene i kommentarfeltet. Så bare kommentere et eller annet fint, så blir jeg fornøyd. Og så vil jeg egentlig bare si god jul, og kos dere kjempemasse. Ha det så fint som det går an den jula her. Hvis du på noe som helst tidspunkt føler deg noe ensom i jula, eller ikke har det så bra, eller har det noe vanskelig eller et eller annet sånt der, så vil jeg gjerne at du sender meg en melding på Instagram, fordi da vil jeg gjerne være her for deg. Hvis du skulle trenge det da, så er jeg her. Ha en kjempefin jul, kos dere masse, og så gleder jeg meg skikkelig til å komme tilbake igjen, uthvilt og klar til å vlogge masse igjen og lage masse videoer etter jul. Jeg vet ikke om det kommer noe mellom jul og nyttår, vi får se. Men ja, kos dere kjempemasse, og så ses vi igjen i neste video. Falling in love.